siden way back. Det var jo så lettest jeg tenkte på det i går, fordi... Nærmere 10 år siden så hadde vi da hiphop workshop i studio der. Og så var det veldig mange unge, men så husker jeg at Oscar var der også. Og den workshopen da, så tenkte jeg at jeg ble litt overrasket, fordi han kan rappe, ikke sant? Som han gir meg, jeg ser synet. Bare bli med, vi kan være anonyme. Jeg sitter her og spår, ta på dine lår, baby, ikke gå, ey. Ville gitt deg den i går, tror ikke du forstår, baby girl, I'm sorry. Det går på, jeg driver, vi ser det hår, jeg er det masse. Sterk start på den der, altså. Demon time, ikke sant? Yes. Jeg har hørt om den der. Er du god, hva du tror, vi blod, i kor. Det er sånn artsy og fransk. Jeg føler jeg kunne bli sammen med Megan Fox og spise blodet hennes. Den her var dum, ass. Det var bra du også. Faktisk, ass. Det var bra. Ja, det var veldig bra. Og masse bars der, ass. Fy faen. Jeg likte den. Samme. Men flasketuten peker på deg, din tur, baby. Rekker vi kjøre til RP? Ja. Sånn? Hva RP for noe? Kebabs? Sinnssykt. Beste? Hallo? Allerede, jeg vet. Den er også her som går. Den er ute. Den her? Nå vet du. Den er ute? Ja. Det er Hillary som synger i bakgrunnen. Hvem? Hillary Addison. Ikke for to? Hva synes du, Ali? Ingen min er spesielt som skjeve Tony Peace. Da litt krokete på typen, så du vet jeg hitter G-spot. Men du vet når du presser etter noen av barn der også. Bare like, drukna i fossen ut med kondom. Jeg kjørte stilen, blend B på siden. Gi meg min telefon, for jeg kan høre at jeg er bil. Da dere og dine vil ikke gjøre dette bil. Snakke senere, jeg må gå hvis ikke blir det senere. Choker deg godt mens jeg skriver min for siden. Han sa Bandy, ikke sant? Er du dum eller? Han sa Plan B, man. Stråle. Jeg synes det var så dumt. Veldig. Men jeg vet hva som er. Jeg vet allerede hva som er for meg. Jeg har mine topp 3 lett. Han har vibes som treffer deg. Jeg har vibes som treffer meg her. 100%. Jeg hadde flere vibes, og så har du... Men sånn er det. Alle skiver er sånn. Ja, ja. Du har kanskje én skive i historien, der hvor du spiller en fra begynnelsen til slutt, og så sier du, ah, brød, det er... 100%. Ikke sant? 100%. Men du hører han har vært, det jeg liker med dette her, du hører han har vært i en prosess selv. Veldig. Du hører at han soner ut, han lever i sin egen verden, han veldig eksisterer der. Veldig. Og det kommer liksom tydelig fram. Det og så kan du velge dine vibes som er for deg, 100. For meg, jeg har mine... Men han har en klar og konkret verden han tar deg inn i. Har du, fikk du favorittlåter? Topp 3. Freestyle. Mm. Nota bene, er du dum? Du er sønn til faren din. Walla. Walla. 100%. Yeah. De der jeg dør for. Det er fordi vi gatter for hiphop og rap. Den siste synes jeg var så dum. Ja. Vet du, men ser du meg? Mm. Ja, det var låter der nå. Jeg likte introen også, ja, altså. Og så er det noe man må... Det var fransk penhjelstil. Det er Demon Time? Mm. Var det den her? Demon Time.